bakken nedover. Forlat flyet ved å ski ned I bakkant av vingen. For å åpne dørene foran og bak I flyet, skal du dra håndtaket I bilens retning. Evakueringsglir vil blåse seg opp automatisk. Dersom dette mot formodning ikke skjer, dra så I håndtaket på toppen av sklien. Forlat flyet med armene I kryss over brystet og hopp ut I en sittende posisjon. Skulle en nødsituasjon oppstå, vil nødlys på gulvet I midtgangen vise vei til sakte nødutganger. Det en flytevest under ditt sete. Ved en eventuell nødlanding på vann, ta flytevesten ut av emballasjen, dra vesten over hodet, før velte rundt livet og fest I spennet foran. Dra I endestykket for å stramme. Blås opp vesten I det du forlater flyet ved å dra I de to røde stroppene. Vesten kan også blåses opp med hjelp av de to røde munnstykkene. En lampe tennes automatisk når batteriet kommer I kontakt med vann. Dersom flytevesten benyttes av et lite barn, trekk kun I den ene stroppen for å blåse opp vesten. Det ikke tillatt å røyke ombord på våre fly. Vi gjør oppmerksom på at røykevarslere installert på alle toalettene. Elektronisk utstyr som inneholder sendere ikke tillatt da disse kan innvirke på flyets systemer. Vi ber om at utstyr som kan settes I flymodus settes I dette nå. Alt annet elektronisk utstyr må slås av så lenge skiltet med fest setebelte tent. Før avgang ber vi deg om å rette opp stolryggen, slå opp bordplaten og feste setebeltet. Påse at armlenene nede, og at vindusskjermene åpne. All sikkerhetsinformasjon står beskrevet på sikkerhetskortet som du finner I stortommen foran deg. Vi takker så mye for din oppmerksomhet og ønsker deg en fin tur med oss I Norwegian. Andre kjenner jeg, for
another seat in. Let's play a fresh on this aircraft and three laboratories. One in the front and two in the front of the cabin.